Nå skal vi ut og kjempe og få seieren i land. Ja, laget fra Stavanger skal vise hva de kan. For Benny sine gutter er gode alle mann. Seieren vår på Ullevål. Vi tar gullet i årets cupfinale. Mot Bryne har vi full kontroll. Når ballen går i nettet og Fugli får det til, da jubler vi på stadion. Ja, Bryne skal få se. Da visner alle bjelle, det er ingen tvil om det. Be ingen skjelve for vi. Seieren vår på Ullevål. Vi tar gullet i årets cupfinale. Mot Bryne har vi full kontroll. Tom Sande får ballen ned og høyre på midtstrek. Spiller vekk med Nygaard, får ballen igjen tilbake. Stormer over langs høyre, kipper ballen på Vi Haraldsen. God løs 16 meter kant mot Dølling og legger inn. Det kommer noen nett, Nøvland. Mot Bryne har vi full kontroll.